Kjære Trine, langt, langt inn I Trollheimen der trolla bor. Jeg vet det mange som ikke tror på troll nå lenger. De kaller det for eventyr. Men du vet, det allveg noe til eventyret som sant. Trollet var her lenge før oss, og de bor fremdeles her I Trollheimen. Når skodda henger langt nedover fjellsiden her I bygda vår, det fordi trollmor står og rører til den stor trollgryta og lager mat til familien sin. Når du ser store kampestener, så legg helt for seg selv ut I naturen. Vet du at det fordi trollet har kranglet? Da kaster de nemlig store stener etter hverandre. Når du ser skum I vattnet I fossene oppi Folldalen, det fordi småtrollet har badet seg, og trollmor har vasket klær til kulpene der. Men ikke være redd, for du en modig ung jent, og du kan stå opp mot kallet som helst troll. Her I Trollheimen kan du leke, lære og oppdage. Det utrolig mye å finne på, se og gjøre her. Det fisk I vattnet og elven, blåbær, molt, tyteng og sopp I skogen. Og det nok snø til at du kan leke I snøen, gå på ski og bruk sparsk 6 måneder I året. For alle som ikke har noe imot kulde, vinteren den fineste årstiden her. Da kan du leke I uendelige mengder med snø, etter at kong Vinter har dekt landskapet med sitt hvite teppe. Helt innst på fjellet ligger det en bortgjemt gard, hvor de baker ferske brød og boller året rundt. Hvis du har tida, det allveg lurt å prøve fiskeløkka. Til og med vinterstid med isfisking. Men kom her og få hjem før det blir mørkt, og ta med det nybaka kak på veien. Pass på at høttfolket vårt har det bra, med fin tørr ved, oppkjørte skiløyper, og juletre til jul. Her det tid til å leve. Pass på Rindalen og folket her. For komme her. Det her porten til Trollheimen.